Over the wings and in the forward part of the cabin, I'm up by exit signs. Lights in the aisle will guide you to an exit. Look for your nearest exit, it may be located behind you. When the seatbelt sign is turned off after takeoff, you may use electronic equipment. You may not turn on equipment containing radio transmitters or receivers. May we also remind you that smoking is not allowed on Scandinavian Airlines flights, including the lavatories. Thank you for your attention and we wish you a pleasant flight.
til Harstad, Narvik, Lufthavn, Evenes. Inntil kapteinen har slukket skiltet med sikkerhetsbeltet, ber vi dere om å bli sittende fastspente. Holde stolryggen av bordet I loddrett posisjon, la håndbagasjen ligge på plass og la mobiltelefonen være avstengt. Vi ber dere åpne bagasjen forsiktig slik at ingen bagasje faller ut og røyking først tillatt når dere kommer til et røykeområde. Kapteinen og hans besetning håper dere har hatt en behagelig flyreise med SAS og Star Airlines. Vi takker så mye for denne gang.